Og vinnerne, Sirkus Eliassen og Ben Kings med Jeg vil bare dans. De to Bodø-brødrene slo gjennom med låta Hjem til deg for 2 år siden. Med Jeg vil bare dans definerte de festmusikken anno 2012. Sirkus Eliassen gir ut singler i høyt tempo og vinner med dette sin første Spellemannpris. Nei, det... Det er helt sykt. Så sånn har det blitt. Nei, vi må bare si tusen, tusen, tusen takk til alle som har danset og festet til denne låta her. En av de her som har gjort det! Tusen takk til P3 som tok tak i denne låta, og... til han Julius Diesen og han Audun Selnes, Beyond Records, Thomas Olavsen, Eivind Brydøy, sist men ikke minst, han Bjørnar Karlsen som har laget denne låten med oss. Ja, det er helt sykt. Helt sykt. Tusen takk til Håvard Kristensen, Store Studio. Og alle som er rundt oss og holder ut med at man bruker all tiden på å lage musikk, rett og slett. Tusen takk. Og tusen takk til alle som har kjøpt låten vår og har hørt på musikken vår og støttet oss. Vennene våre, familien vår og alle sammen. Så, dette er forbannet rått!